at de neste dag går ut med vår ringlande. Jeg spør hva han gjør med meg, og videre han er igjen. Passering 1400 meter, 2.20,7, 38.3 da gikk jeg rundetida over 1,5 sekund ned. Du kan indikere en tid rundt 8.24. Her har vi inngang opp til passering 800 meter, 2.58,6, 37.9. Du går stadig ned i rundetida. Tydeligvis en litt forsiktig åpning. Om 2.58,6 så har vi faktisk begynt å nærme oss en flyttid på 8.15, og da er det tenkt å tyde på at kanskje hennes utvikling går ned mot hennes personlige rekord på 8.10,70. Når inngangen nå passerer igjen, så har det gått 2.200 meter, 3.36,8, 38.2, litt opp i rundetid nå da. Og lå da 1,8 bak et skjema rundt hennes personlige rekord. Vi kan jo bruke 8,12 nå som et utgangspunkt for videre gjennomføring. Da har vi inngang opp til nok en passering. 4,15,2, 38,3 i rundetid. Og nå ligger 1,2 bak skjemaet til 8,12. Vi kan igjen da minne om at i neste par, der starter Marie Hemmer og Frida van Megen. Når inngangen nå passerer, så har det gått 3000 meter, og det gjør jeg ganske så snart. 4.53,8, 38.5 i rundetid. Og da ligger 8 tideler bak 8.12, så det går stadig ned mot bestetida. Vi har inngang opp til passering 4 runder før mål, og passerer på 5.32,9, og ligger da 9 tider bak skjemaet til 8.12, og hadde nå en runde på 39, for første gang da på 39 siden helt i starten av løpet. Inngang av oss, som var jo med i ungdoms-OL forrige sesong, og er jo en meget lovende løper.
Her har vi Ingan Vossås opp til passering igjen. 6-12-3. Da ligger tre tider bak 8-12 skjemaet. Rundtida var nå 39-4. Når Ingan nå kommer opp til passering, så har jeg to runder igjen. Og her har jeg passering 6.52.2, rundetid 39.8. Og nå er det bare to tider bak skjemaet til 8.12. Og mitt skjema det har 40 runder ut, så hun ligger jo litt underkant av 40. Og vi minner jo litt om hennes personrekord på 8.10.70. Så med en liten spurt her nå, så kan det gå bra. Her har vi opp til passering, og ringesignalet går for siste runde. 7.31.5, 39.3. Da gikk han i runde til nesten et halvt sekund. Og da var det et halvt sekund foran 8.12. Det betyr nærmere 8.11, og med litt fart på slutten så kan det komme under 8.11, og da er vi i nærheten av personlig rekord. Og vi har Ingan Vassåsen fra Sanger Sportsklubb i mål på sluttida 8.10.07, og det ble faktisk en personlig forbedring med nesten 7 tideler. Så vi gratulerer Inge Anne med en fin gjennomført 5000 meter. Da gjør vi klar til pall nummer 2. Indre bane fra Aktiv Skøyteklubb, Mari Hemmer. Ytre bane fra Fana idrettslag, Frida van Megen. Her åpner Mari Hemmer på 22.2. Det er en ny passering. Mari Hemmer 57.5. Mari Hemmer 57.5, 35.2 i rundetid. Tusen meter passering, Mari Hemmer 1.32.9, 35.3 i rundetid.
Frida har en personlig rekord på 7.41.56 fra Hamar i fjor. Mari har jo en så sterk person 7.01.02 fra Salt Lake City i 2011-sesongen. meter 208.5 35.6 i rundetid. Mariemmer nå 5 tiendeler foran en skjema til 7.42. Hun har også mesterskapsrekorden Mari Hemmel på 7.23.06. Ny passering 2.43.7 35.2 gikk rundt i ned med 4 tiendeler. Mari Hemmel var da 3 tiendeler foran et skjema til 7.39. Passering. +3.18.9 var siste passering på Mari Hemmel. 35.2 var rundetid nok en gang. Og 9 tiendeler bak 7.36 skjema nå. Da hadde vi 2600 meter av Mari, 3.54.2, nok en runde på 35.2, og 2 tiendeler bak skjema til 7.36. Da passerer damene våre 3000 meter. Mari 4.29.6, rundetid nå 35.4. Og det er 1,4 foran 7.36. Ny passering, Mari Hemmel, 5.05 blank, rundt inn ned en tiendel igjen, 35.3. Og da lå Mari Hemmel plutselig likt med skjema til 7.33. Da er det 3 runder igjen når vi kommer opp til passering. 5.40.3 og 35.3 nok en gang. Og da 1.7 foran 7.33, nå er Mari på vei til å gå under 7.30. Skjema til 7.30 på Mari Hemmel. Kommer her 2 runder fra mål på 6.15.6, 35.2 rundtid ned altså. Og 4 tiendeler foran 7.30 skjema. Så
Da skal det ringes på Mari Hemmer. Og det gjør det på 6.50,4 og rundt i ned i 34.8. Nå er vi plutselig 2.6 foran 7.30-skjema. Da er Mari Hemmer ferdig med sin 5000 meter. Og det gjør hun på, det var bare sekundet bak mesterskapsrekorden, Mari. 7.24,79. Flott gjennomført løp. Og vi er klar med par nummer tre, det siste paret da i kvinneklassen. Indre bane fra Sandefjord Skøyteklubb, Sofie Caroline Haugen. Og ytre bane fra Båstad Idrettslag, Therese Verheilevegen. Her er det Sofie Haugen som åpner først på 22.2. Sofie har personlig rekord fra Stavanger på 7.44,41. Og Therese Verheilevegen 8.16,16 fra Hamar. Sofie opp til 600 meter, 58.3, 36.1 rundetid. Therese har 1.006, rundetid 37.5. Skal sammenligne Sofie Haugen med Frida van Megen. Ser ut som det er omtrent samme fart. Sofie kommer her til 1000 meter passen B34.8. 6.5 er rundetiden. 1.4 bak Frida van Megen. Therese passerte på 1.39.9 og hadde 39.3 rundetid. Ligger litt sånn i mellomskiktet her i forhold til passering, men 2.4 foran for eksempel Inge Anne Vassåsen som har 8.10,07. Og det er jo godt under Therese sin personlig rekord. meter, Sofie. 2.11,2. Rundt inn ned med en tiendel til 36.4. Og ligger da 2.7 bak, 1.3 bak Frida van Megen. Therese passerte på 2.19,1, hadde en runde på 39.1, og da lå 1.6 foran Inge Anne Vassåsen. .47,7 på Sofie Haugen, 36.5 i rundetid. Og var da 1.5 bak Frida van Megen. Nå hadde Therese tapt litt i forhold til Inge Anne og passerte helt likt med 2.58,6. Hadde en runde på 39.5.
Sofie passerte nå på 3.24.5, 36.7 i rundetid, og 2,1 bak Frida van Meegen. Therese passerte på 3.38.5 og lå nå 1,7 bak Inga Anne. Ny passering, 4.01.7, 37.2 er rundtiden nå til Sofie Haugen, og ligger da 2,9 bak Frida van Meegen. Og her har vi Therese Ferhellevegen opp til passering, 2600 meter, 4.18.8, ligger nå 3,6 bak Inga Anne som vi har sammenlignet med. Rundetiden var nå oppe i 40,2. Ny passering, Sofie Haugen, 4.39.4, 37.6 i rundetid, taper litt i forhold til Frida van Meegen, 4,3 bak. Og Sofie, 5.17.7, 38.2 i rundetid, 5,6 bak Frida van Meegen. Ja, da hørte vi at Therese var uheldig å falle i siste sving, hadde en passering på 5.16.5. Det er tre runder igjen for Sofie Haugen og fire runder igjen for Therese Ferhellevegen. Sofie 56-3 og 38-6 i rundetid. Ja, Therese passerte da på 5.59.5, hadde en runde på 43 og bærer jo selvfølgelig preget av å ha ramlet. Granter slutter rundt 7.50 nå, Sofie Haugen, 6.35.1 og 38.7. Therese passerte tre runder før mål på 6.41.1 og har gått ned rundetida igjen til 41.5. Dette paret er... Når dette par er i mål, så skal vi flytte starten og kjøre to par på 10 000 meter før vi får isbreparering. Da ringes det for Sofie Haugen. 7.14.3, 39.2 er rundtiden. Lå da 7.10 eller foran 7.54 skjema. Therese Ferhellevegen passerte på 7.22.4, to runder før mål, hadde nå en runde på 41.3. Og Sofie Caroline Haugen ferdig med sin 5000 meter, sluttid 7.53.43. Og da ringes det for Therese 8.03.6 og 41.2 i rundetid.
Ja, da har vi Therese Preilevegen fra Båstad opp mot målpassering etter å ha vært uheldig å falle, og får da en sluttid på 8.44.81. Og da har vi en uoffisiell liste med Mari Hemmer først, Frida van Meegen på andre plass, og Sofie Caroline Haugen fra Sandefjord på tredje plass. Og da opplyser vi samtidig om at all seremoni, både kvinner og menn, alle fire distanser, blir etter 10 000 meter er ferdig. Da var vi i gang med 10 000 meter, første par, Kristian Aabakken, indre bane fra Hamar idrettslag, ytre bane Kristian Vårvik fra Trondheim skøyteklubb. Aabakken i TTR 38.80 i åpning har 15.56.50 fra Hamar 2 år tilbake som personlig rekord. Vårvik har 3 år gammel pers fra Hamar, 15.08.24. Aabakken, 1.14.2, 35.4 rundetid. Vi skal la løperne gå 4 runder før vi prøver å finne et passende skjema. Aabakken ny passering, 1.51.7, 37.5 er rundetiden nå. Og Aabakken
Kristian Årvik, som har tatt over ledelsen bare. Og Kristian passerer på 26,80 og har en 35,9. Og hva kunne kjente ned med 4 tider ut til 37,1,8,9. Vi tar fram et skjema til 5,24, tar nå Kristian Årvik 2 tider eller foran det skjemaet. Og her passerte Kristian Vårvik på 3.031, hadde 36.3 rundetid. Åbakken 3.065, 37.6 rundetid på han. Og her har vi Vårvik først igjen, 3.39,8. Han ligger da gjemt med skjema, ja, litt foran skjema til 15.24. Hadde en runde på 36.6. Åbakken, 3.44,8 og 38.3 i rundetid. Skal vi finne skjema som passer til han nå, 1,2 foran 15.48. Her har vi Vårvik igjen, 4.16,5, 36.7 i rundetid, 1,5 foran det skjema til 15.24. Og Åbakken, 4.23,6, 38.7 i rundetid, 4 tiende eller foran 15.48 skjema. Passeringen nå for skjema til 15.24 skal da være 4.55, så vi ser hvordan Vårvik tar den. Vi har nær oppnått passering. Ja, 1,5 sekund foran 4.55. 4.53,4 og rundetid 36.9. Og bakken 5.02,8. 39.2 er rundetid nå. 8 tiende eller bak skjema til 15.48. Vi har Vårvik opp til nok en passering, 5.30 blank, 36.6 i rundetid, og ligger nå 2 sekunder foran skjema til 15.24. Åbakken kommer her, 5.41,7, gikk rundetid ned med 3 tiende eller 38.9. Og er 1,7 bak 15.48 skjema. Vårvik opp til passering, 6.07,7 gikk nå opp et sekund rundetid til 37.6, men han ligger 1,3 foran skjema til 15.24. Åbakken 6.20,2, gikk en rundetid ned med nye 4 tiende eller 38,5, men ligger da 2,2 bak skjema til 15.48. Kristian Vårvik fra TSK i Trondheim, 6.45,3, ligger nå 7 tideler foran skjema til 15.24. Hadde en runde på 37.6, samme som foregående. Åbakken, 6.59 blank, 38.7 er rundetiden. Og ligger nå, da tar vi fram en skjema til 15.54. Da var en sekunde foran det skjema.
Og vi har Kristian Vårvik opp til passering. Passerer på 7.22.4. Ligger 6 tider foran skjemaet til 15.24. Hadde gått ned rundetida med et halv sekund til 37 blank. Nå jo løper han halvveis. Og bakken 7.37 blank. Gikk rundt ned med 7 tiendeler til 38 blank. Og sekundet foran 15.54. Vi har ny passering for Kristian Vårvik, 7.59.9. Nå ligger en tidele foran 15.24. Gikk litt opp i rundetid, 37.4. Så kommer Råbakken opp til 5200 meter, 8.15.9. Da spratt rundetiden litt opp igjen, 38.8. Og var tiendelen foran 15.54 skjema. Her har vi Kristian Vårvik opp til passering 5600 meter. 8.37.6. Nå ligger en 6 tider bak skjemaet til 15.24. Rundetiden var nå 37.7. Opp 2 tider fra forrige runde. Her kommer Åbakken på ny passering. 10.13.5, 38.9, grunnet inn ned med et halvt sekund igjen. Den taper i forhold til skjema da. Nå er det 9 runder igjen for, 8 runder igjen for Kristian Vårvik. Han passerte på 10.29.6, 1,6 bak skjema til 15.24. Hadde en runde på 37.1 og legger seg opp et lavere rundetidstall. Åbakken 10.52.3, 38.8 rundetid. Skal vi finne et nytt skjema til Åbakken? Og her er det 7 runder igjen for Kristian Vårvik, 1.07.1. Da ligger en 2,1 bak skjemaet til 15.24, og hadde en runde nå litt opp til 37.5. Vårvik igjen, 11.43.5. Nå går den litt ned her i rundetid, helt ned i 36.4, over et sekund bedre. Og ligger nå 1,5 bak skjemaet til 15.24. Thank you.
Men Christian har bare 500 igjen, han Vårvik 12.20,7 1,7 bak skjema som vi har snakket om hele dag 37.1 I rundetid Og Vårvik, han har nå 400 igjen, passerte på, unnskyld, han passerte på 12.57,3, og da ligger han 1,3 bak skjemaet til 15.24, og hadde en 36.6 runde og gikk da ned rundetida. Christian Aabakken. 13.27,1 38.7 rundetiden nå og da var han 2,9 foran skjema til 16.06 og Vårvik han ser jo godt ryggen på Christian Aabakken, det bare 60 meter mellom dem, passerte på 13.33,5 gikk nå ned rundetiden 36.2 og ligger nå bare 5 tider bak skjema til 15.24 og det har jo 38 runder inn Bakken, 14.05,9 og 38.8. Ja, og da har vi Vårvik nok en gang. 14.09,1. Nå ligger en 9 tideler foran skjema til 15.24 og var ned i 35.6 I rundetid. Og Bakken var 3,1 foran skjema til 16.06. Ja, og da har Christian Vårvik tatt igjen Christian Aabakken med en runde, passerte på 14.43,9, 3,1 foran skjema til 15.24, så han sikkert planer om å gå under 15.20, 34.7 nå I rundetiden. Aabakken passerte på 14.44,2, 3,8 foran 16.06. Mulighet til å gå under 16 minutter. Og her har vi da Christian Vårvik I mål på 15.18.35. Og Bakken passerte siste gang på 15.21.1. Og da var det hele 5,9 foran 16.06, så jeg går nok med den slutter på 15.50-tallet. Persen til Aabakken var jo 15.56,50. Var bare sekunder bak den. 15.57,75. Bra avslutning, Christian. Da skal vi over på det andre paret. Indre bane fra Trondheim Skøyteklubb. Alexander Vågenes. Ytre bane fra Geithus idrettslag. Martin Bjertnes. Alexander har personrekord fra Stavanger I fjor på 14.28,90. Mens Martin Bjertnes var I studentmesterskap I Sokopano og satte sin personrekord der med 14.20,53.
Her det Martin som raskest I åpningen, 36,5. Mens Alexander hadde 36,8. Da var det Alexander Vågenes som har tatt over føringen 1.09.7 og rundt I 32,9. Bjertnes passerte på 1.10.3 og hadde en runde på 33.7. Var det close race, 1.44.4 på begge løpere. Martin Bjertnes sterkeste rundt I 33.9, 34.6 på Vågenes. Jamt her, Bjertnes en tanke foran 2.18.8, 2.19.1 på Vågenes 34.3 rundetid av Bjertnes, 34.7 av Vågenes Legger vi oss på et skjema på 14.30. Bjertnes 2.52.3 og 33.5. Og da var han 7.10 eller foran 14.30 skjema. Rundt inn til Vågenes 34.6. Ja, løper av opp til ny passering. Nå det Martin Bjertnes som har fått noen flere meter. 3.26.4, 34 blank og 6 sider foran skjema til 14.30. Og rundetiden til Vågenes 34.7. Nå tok meg ut av bak Bjertnes I paret. Vi prøver å holde oss til skjemaet rundt 14.30, og nå det Bjertnes først, 4.005, halv sekunde foran skjemaet. Runde til 34.1. Vågenes hadde runde på 35.3, 4.03.8. Han var 2,2 foran skjemaet til 14.36. Ja, og Bjertnes igjen opp til passering. 4.34.7, 34.1 I rundetid, og ligger nå tre tider foran skjemaet til 14.30. Og Vågenes 4.39.8, 36 blank I rundetiden. Og var det 1,2 foran skjemaet til 14.36. Løper har nå da gjort unna 8 av sine 25 runder. Her har vi Martin Bjertnes opp til noen passering. 5.08.5, 33.8 går den rundetida ned I, og 1,5 sekund foran skjema til 14.30. Vågenes passert på 5.15 blank, kan ikke rundt igjen ned med 9.10 eller 35,1. Sekundet foran 14.36.
kommer Martin Bjertnes opp til passering igjen. 5.42.3, 33.8, samme runde som i sted. Og da ligger en 2,7 foran skjemaet. Alexander Vågenes. Alexander Vågenes gikk rundt inn ned med 1,4 sekund til 33,7. 5.48.7 i passering. Og da var han 2,3 foran skjema til 14.36. Bjertnes igjen, 6.16.3, runde til 33.9. Og det er jo tre tider bak et skjema til 14.24. Og Vågenes nå, 34.7 rundetid, 6.23.4. Og 2,6 foran skjema til 14.36. Og Bjertnes opp til ny passering, 6.50,3. Tre tider bak et skjema til 14.24 og runde til 34 blank. Vågenes, 6.59,2. 35.7 er rundetid nå. 1,8 foran skjema til 14.36. Og nå har jo løperne gått over halve løpet. Når de nå passerte inngang vekslingsside, fra vekslingsside. Her har vi Martin Bjertnes opp til nok en passering. 12 runder før mål på 7.24.6. 6 tider bak skjema til 14.24. 34.2 i rundetid. Vågenes, 7.36.1. Rundetiden opp i 36.8 nå. Det var tiendelen bak skjema til 14.36. Og vi har Martin Bjertnes opp til passering 11 runder før mål på 7.58.7. Tre tider foran skjema til 14.24. Rundetid 34.1. Litt ned rundetid igjen. Og Vågenes, 8.13.1. 37 blank måtte den oppi nå. Da er den 2,1 bak skjema til 14.36. Og det skjemaet da til 14.24 som vi bruker her nå, det har jo nå 35 runder videre inn. Her har vi Martin igjen, 8.33 blank, sekunder foran 14.24 skjema, i og med at han da greier å gå runden under 35, 34.2. Så Vågenes 8.50,9, 37.7 i krunnetiden oppi. Og da bytter vi skjema vi til 14.54, 2,1 foran. Og Martin han har 9 runder igjen og passerte på 9.07.3, 1,7 foran skjema til 14.24. Ja, rundetiden var 34.3. Vågenes til passering, 9.30 blank, 39 blank måtte den oppi nå. Da er det likt med skjema til 14.54. Martin Bjertnes, han har nå gått 6.800 meter og passerte på 9.41.6, 2,4 foran skjema til 14.24. Rundetid 34.3. Og ny passering på Vågenes, 10.08.8, 38.80 rundetid. 2,8 bak skjema til 14.54. Martin Bjertnes passerte nå på 10.15.9 og lå da bare 1,9 bak skjema til 14.18. Rundetiden var 34.2.
Bjertnes igjen. 10.50 blank. Nå lå han 4 sekunder foran skjema til 14.24. Runde til 34.1. Vågenes taper til skjemaene våre her, så lå tiendel bak 15.06 nå. Ja, nå har jo Bjertnes da straks tatt igjen sin makker. 11.23.9. 5,1 foran skjemaet til, ja, vi kan si det 9 tider bak skjemaet til 14.18. Vågenes slår 6 tider foran skjemaet til 15.06. Hadde runde på 36.3 nå, plutselig siste gang. Og passering nå for Martin Bjertnes, 11.58.4, 34.5 i rundetid. Og da lå han 4 tider bak skjemaet til 14.18. Her er det Bjertnes 12.32.9, tidele foran skjema til 14.18. Rundetida var nå 34.4. Ganske samlet, lagt seg litt bak Bjertnes her nå, 13.06.9, 1,1 foran skjema til 14.18, og rundetiden var 34 blank. Og når Martin nå kommer opp til passering, så ringes det for han, da har han en runde igjen. Og han går jo ned mot sin personlige rekord og sannsynligvis under hvis han greier å holde her mot slutten. Og her har vi nok til siste passering før målpassering. 13.41.1, og da lå han 1,9 foran 14.18. Her går det jo ned mot 14.15. Rundetiden var nå 34.1. Her går Bjertnes i mål, og på ny flott personlig rekord, 14.14.59. Hey, hey.
Da blir en ny start for neste og siste pulje på 10.000 meter. 13.45, ny start på 10.000 meter etter en vanningspause.
Er det 5 minutter til start? Da har vi kun knappe 2 minutter igjen til start neste pulje. Nå skal vi starte med Ole Bjørnsen-Vennes og August Theodor Haugen. Vi har også fått veldig klart i pulje par med Alexander Gågrunnen som diskvalifisert. Da vi klar med neste par.
Og da var det indre bane da, Ole Bjørns på Ness fra Tynset, og ytre bane August Theodor Haugen fra Sandefjord Skøyteklubb. Ole har begge disse personlige rekorder fra Stavanger. Ole har 14.29,43 fra i fjor, mens August har 14.16,71 fra to sesonger tilbake. Ja, her er det jo helt jevnt. Begge åpner på 38.3. Ja, det er jo helt jevnt, kanskje med August og Hvitt foran, ja. 1.12.7 og 1.12.9 på Ole, og beste rundetid her var 34.3 på August. August først, ja, med 1.47 blank, og Ole Bjørnsen og Ness har 1.47,8 og hadde en 34.9 runde. Opp til ny passering, August Theodor Haugen, 2.21,8, 34.7 rundetid, mens Ole hadde 1.22,92 og 35 blank rundetid. Ny passering, August Theodor Haugen, 3.30,9. Han hadde runde på 34.5, mens Ole hadde runde på 34.8, passerte på 3.33 blank. Siste passering så lå jo da Ole Theodor, August Theodor omtrent på 14.36 skjema. Her har vi en opp til ny passering, 4.05.5, rundetiden og 34.6. Ole Bjørnsmann har 4.07.9 og 34.8. Og 4.05.5, det er jo halv sekunde foran skjemaet til 14.36. Her har vi August Theodor Haugen på 4.40,1, 34.6 i rundetid, og da ligger 9 tidligere foran skjemaet til 14.36. Ole Bjørnsbånes 4.42,8 og 34.9 i rundetid, og det var
3,2 foran skjema til 15 blank. Ja, vi har August Theodor her først med 5.14.8, runde til 34.6, og ligger 1,2 foran skjema til 14.36. Og Ole 5.17.8, og runde til 35 blank. Og da var han, da har vi to tiendere foran 14.54 skjema, bruker vi da på Ole. Ja, her August Theodor Haugen igjen opp til passering. 5.49.6, 34.7 rundetid. Og ligger 1,4 foran skjema til 14.36. Ole hadde 5.53.1, runde til 35.2. Og 9 tiendere foran 14.54 skjema. Ja, og vi har også 4400 meter August Theodor Haugen, 6.24.1, 1,9 foran skjema til 14.36 og 34.5 rundetid. 35.3 og 1,6 foran 14.54 skjema. Ja, opp til ny passering. Begynner snart å nærme seg halvløp. 4800 nå. 4.58.5. Ligger 2,5 foran skjema til 14.36. Og runde til 34.4. Legg runde ned med 3 tiendeler. 35 blank. 6.703.5 i passering. Og det er 2,5 foran 14.54. Og nå har jo løpere passert halvparten, og her har vi August, 7.32.8, 34.2 går rundetiden ned i, og ligger nå 3,2 foran skjema. 35.4 rundetid av Ole, 7.38.9, og 3,1 foran skjema til 14.54. Da tror jeg vi skifter skjema på August og sier at vi går etter 14.30. Da var han 2,1 bak det skjemaet. 34.3 rundetid. Ole hadde rundetid 35.8 nå. 8.14.7 i passering. Og ligger da 3,3 foran skjemaet til 14.54. Vi går for 14.30-skjema for August, hvor det er nå rundetiden for han 34.3 og har 8.41.5 i passering og 1,5 bak skjema til 14.30. Ole Bjørnsmo Næss 8.50,9, måtte opp i 36.2 i rundetid. Men ligger 3,1 foran 14.54-skjema. Ja, nå løper han og kommer opp til passering, så er det 9 runder igjen. Og vi har August Theodor Haugen her fra Sandefjord på 9.16.1. Da ligger han 1,1 bak skjema til 14.30 og hadde en runde på 34.6. Ole Bjørnsmo Næss 9.27,3, 36.3 er rundetiden. Men 2,7 foran 14.54 skjema. Og vi har August Theodor Haugen opp til nok en passering. 9.50,6, runde til 34.4. 6 tiendeler bak skjema til 14.30.
kommer Olof til passering. 10.039, 36.6 måtte den opptre tiendelen med nå. Og 10.039, da er vi 2,1 foran 14.54. Vi har også August Theodor Haugen opp til passering. 10.25 blank, da ligger den helt likt med skjema 14.30. Hadde 34.4 noen gang I rundetid. Så kommer Ole Bjørnsen Bånes opp til passering og passerer på 10.40,8. Rundetiden opp to tiendeler noen gang, 36.8. Og taper til skjema nå, 1,2 foran skjema til 14.54. Mens August Theodor, han kjenner i forhold til skjema, for han går raskere runder. 10.59,4. Da ligger en 6 tideler foran skjema til 14.30, men 34 tre runde. Kom Ole opp til passering. 7600 meter, 11.18.3. Da måtte den over 37 rundtid, 37.5. Og da vi tre tiendeler bak skjema til 14.54. Og her har vi August igjen. Nå har den 34-4 runde. Passerer på 11.33.8. 1,2 foran skjema til 14.30. Kommer Ola opp, 500 igjen. 11.56 blank, 37.7. Og 11.56 blank, da vi to sekunder bak skjema til 14.54. August passerer nå på 12.08.5. Det var 400 for mål, og hadde en runde på 34.6. Og 1,5 foran skjema til 14.30. Så kommer Ole og passerer på 12.33.7, 37.6, det ikke rundt til ned en tiendel. Men han ligger 3.7 bak 14.54. Og August igjen passering, tre runder før mål på 12.43.3. 1,7 foran skjema til 14.30. Rundetiden var nå 34.8, litt opp da I rundetiden. Ole passerer nå på 13.10,6, 36.8 rundetiden. Og ligger da 4.6 bak 14.54. August passerte nå på 13.18,3. Rundetiden nå opp I 35 for første gang. Men allikevel 1,7 foran 14.30 skjema. Ole, to runder fra mål, 13.47.4 og 36.8. Ole Theodor Haugen passerte nå siste runde, skulle vel egentlig høre ringesignal, på 13.53.4, runde til 35 blank. Ja, det siste runde som går for August Theodor Haugen, det var dårlige klokker, så vidt jeg kunne høre. Og her har vi August Theodor Haugen straks over mål på 14.28.41. Da Ole Bjørnsen Bånes ferdig med sin 10.000.
15.00.05. Vi er klart med par nummer 5. Indre bane fra Tønsbergturen, Fredrik Frander Hoist. Og ytre bane fra Arendal Skøyteklubb, Thomas Henrik Søfteland. Fredrik 800 meter, 1.06,9 og 32 blank i rundetid. Thomas, 1.08 blank og hadde 31,3 i rundetid. Fredrik, 1.40,2, 33,2 i rundetid. Og Thomas Henrik, like bak, 1.40,5 og hadde 32,4 i rundetid. Vi finner et skjema til 13.48 da, så var det 1,8 foran. Fredrik, ny passering, 2.12,5, 32,3 er rundtid nå, gikk ned med 9 tiendeler. Og, og rundtid til Søfteland var 33 blank. 12.5, det var likt med skjemaet, dette 13.35. Ny passering Fredrik, 2.45,4, 32,9 rundetid. 4 tiendeler bak 13.35. Ja, vi ser jo at det bare er noen få meter mellom Fredrik og Thomas, og Thomas passerte på 2.46,3 og hadde en runde på 32,7, litt bedre enn Fredriks runde. Ny passering av Fredrik, 3.18,4, 32,9 nok en gang. 9 tiendeler bak skjema til 13.35. Ja, og Thomas hadde en runde på 33,3. Runde til 33,3 på Fredrik, 1,7 bak skjema til 13.35. Thomas sin rundetid var faktisk halv sekunde bedre, 32,8.
til ny passering. 4.24.7 og 33 blank av Fredrik nå. Da tar vi skjema til 13.48. Vi. Det passer bedre. 2,3 foran. Og Thomas hadde igjen bedre runde enn Fredrik. 32.7. Altså 3 til i favør Thomas. Søfteland spiser seg nærmere han. Fredrik først, 4.57.9, 33.1. Og 2,1 foran skjema til 14.13.48. Ja, nå er det så vidt at Thomas hadde bedre rundetid med 300 der, altså 33.1 hvis vi avrunder. Så som Fredrik svarte litt på angrepet fra Thomas Søfteland. Passer nå på 5.30,7, 32.7 i rundetid. Og 5.30,7, det er da i forhold til skjema. 2,3 foran, 13.48. Ja, nå tappte Thomas, som vi så litt her, hadde nå en runde på 33.3 og lå da 6 tideler bak i rundetid. Men det ligger da enda litt 9 tideler bak totalt. Her er Søfteland nærmere igjen. Fredrik først, 6.04.2, 1,8 foran skjema til 13.48, rundetid 33.5. Ja, nå hadde Thomas 33 blank rundetid og var nå bare halvsekundet bak Fredrik. Vi ser nå Fredrik har indre bane i inngang til nordre sving, og vil nok ha litt trøbbel med å komme mye foran nå på oppløpssiden. Da er skjema en passeringstid på 6.39 blank. Og Fredrik passerer på 6.37.6, 1,4 foran skjema til 13.48, 33.3 er rundtiden. Men Søfteland har 32.9, nærmer seg. Og bare tiendelen bak. Det var 1,4 foran skjema til 13.48. Ja, det var det, men Thomas har faktisk en par meter. 7.43.6 har det 33 blankrunde. 1,4 foran skjema til 13.48. Fredrik passerte på 7.44.1 og den 33.1-runde. Nå er det jo 6000 meter passering, og Thomas 8.16.6 hadde en runde på 33 blank. 1,4 foran nevnte skjema. Mens Fredrik passerte på 8.17.2 hadde 33.1-runde igjen. Ja, det er like jevnt. Thomas først, 8.49.6, og hadde en runde på 33 blank, mens Fredrik gikk nå en 32.8-runde og passerte på 6.50 blank. 1,4 foran.
Ja, Thomas, åtte runder før mål, har en liten ledelse. 9.22.5, rundetid 32.8. Fredrik hadde 32.9 rundetid. Et og et halvt foran skjema til 13.48. Ja, de følger hverandre, begge to her. Det er Søfteland som er i tet. 9.55.6 i passering og 33.1 i rundetid. 1,4 foran skjema til 13.48. Fredrik hadde også 3.30, hadde nøyaktig samme rundetid på hundedelen. Opp til ny passering, 7600 meter, og Thomas Øfteland først, 10.28.6, 1,4 fortsatt foran skjema, rundt til 32.9, og Fredrik hadde 33.1. Nå leder også Søfteland fortsatt fra ytre, men Fredrik er kanskje litt nærmere nå. Søfteland først der på 11.01.5, halvannen sekund foran skjema, rundt i 32.8, men Fredrik hadde 32.7. Kjempes det. Nå så det som Søfteland hadde en raskere runde. Skal vi se nå. 11.33.9 og 32.4 hadde han, ja. 32.6 hadde Fredrik. Og det var 2,1 foran skjema nå til 13.48. Og da har skjema til 13.48, 12.09 blank i passing. Nå er Fredrik nærmere igjen. Søfteland, 12.05.6. 1,4 foran skjema. 3,4, beklager. Rundt inn til Fredrik på 31.3. Søfteland 31.7. Meget spennende og morsom 10.000 meter disse to imellom. Og nå er Fredrik en tanke foran. Og han passerer der på 12.36.8. Og det er faktisk 5,2 foran skjema til 13.48. Rundt i 30,6. Og Søfteland 31,4. Og rundt inn til Fredrik, den er 30,8 under 31 nok en gang, 13.07.6 i passering. Det er 7,4 foran skjema til 13.48, vi går under 13 før Fredrik her. 32 blank hadde da Søfteland på sin runde. Neste par, Tormod Bjørntun Haugen, Sverre Lunde Pedersen. Og da gikk Fredrik van der Hoist under 13. Før han satte også ny person i rekord, Fredrik. 13.38.85. Thomas Henrik Søfteland, 13.42.22. Da er vi klar med siste par i mesterskapet.
I indre bane, fra Sandefjord Skøyteklubb, Tormod Bjørnetun Haugen. Og i ytre bane, fra Fana idrettslag, Sverre Lunde Pedersen. Og Tormod hadde en runde på 33,2 og passert på 1,42,7. De ligger jo litt bak Fredrik van der Horst da, på det nivået her, 1,2 bak, men det er langt igjen. Ja, her har vi Sverre først nok en gang, 2,14,2, rundetiden nå 32,8. Og 33,3 er rundetiden til Tormod Haugen, 2,16,1 passer han på. Sverre ligger jo da 1,7 bak Fredrik og Thomas, som var ganske jevne gjennom løpet. Her har vi Sverre opp til passering, 2,47,1, gikk litt opp, 32,9 rundetid. Og Tormod, 33,5 gikk han opp i, to tiendeler, 2,49,6 i passering. Ja, og ved siste passering så var det da 8 tiendeler bak par Horst Søfteland. Her har vi Sverre igjen, 3,19,8, 32,6, går da ned rundetida litt. Og Tormod, 3,23,1, gikk rundt inn ned med en tiendel, 33,4. Og vi kan jo sammenligne med Fetter August, da var han faktisk 7 sekunder foran han. Vi skal finne skjema til Tormod etter hvert. Ja, og Sverre ligger jo gjemt da med pare Fredrik van der Horst og Søfteland. Her passerte Sverre igjen. 3,52,5 hadde nå en runde på 32,6, samme som forrige. 3,56,5 passerte Tormod på. Runden til 33,3, knokk ned en tiendel. Og 3,56,5, da har vi et skjema som sier 14.
14.06. Da var han 2,5 bak det skjema. Ja, og Sverre ligger jo rundt samme passering som forrige par. Nå har han 4.25.3. Litt opp. 32.7 rundetid. 4.30 blank nå på Tormod. Rundet til 33.5. Da måtte han opp to tiendeler. Nå var 2 sekunder bak skjema til 14.06. Ja, og Sverre lå da sekundet, lå likt med Søfteland, som lå litt bak på tidspunktet her. 4.58 blank, da en tre tidlig foran Søfteland sin passering. 32.7 igjen rundetid. Og Tormod måtte opp en tiendel til. 33.6 i rundetid. 5.03.6. Og 1,6 da bak skjema til 14.06. Nå her har vi Sverre Lunde Pedersen opp til ny passering. Nå passerer han på 5.30,7. Hadde en runde på 32.6 og litt ned i rundetid. Det var nøyaktig samme passering som Fredrik. 5.36,9 passerer det Tormod på. Da er ikke en rundetid ned med 4 tiendeler til 33,2. Og bare 9 tiendeler bak skjema til 14.06 nå. Og Sverre da skal igjen passere på 6.03,1. Da ligger en 1,1 foran Fredrik og hadde en runde på 32.4 nå. 6.10.4 på Tormod, da gikk rundt inn opp 3 tiendeler igjen, 33.5. 4 tiendeler bak skjema til 14.06 nå. Ja, vi har Sverre opp til passering 13 runder før mål på 6.35.8, og da en jo 1,8 foran Fredrik. Og 6.43.9 på Tormod, rundt i 33.5 nok en gang, og nå et tiendel foran skjema til 15.06. Og vi har Sverre her igjen, 7.08.5. 2,4 foran Fredrik og har en runde nå på 32.6. Og 7.17.6 nå av Tormod Haugen, 33.6 oppe tiende eller rundetid, men 4 tiende eller foran skjema til 14.06. Så her har vi Sverre til ny passering, 7.41 igjen. Da ligger en 3 sekunder foran Fredrik. Han runder nå på 32.5. Nå kommer Tormod, 7.51.1 og runder til 33.5. Det er ikke ned en tiendel. 9 tiendeler foran skjema til 14.06. Vi har Sverre igjen straks opp til passering. 13.4. Da en 3,4 foran, nei 3,8 foran Fredrik. Og Tormod passer på 8.25.3. Da er grunnet inn opp i 34.1. Hun ligger 7 tiendeler foran 14.06 skjema. Fredrik igjen, nei unnskyld, Sverre igjen, 8.45.8 hadde 32.3 rundetid. På samme tidspunkt hadde jo Fredrik 8.50, så her er det 4,2 sekunder foran. Tormod passert på 8.59.5, ny runde på 34.1. Og 5 tiendeler foran 14.06 skjema.
Sverian passerer igjen han på 9-18 blank, har runda er nå nede I 32-2. På det tidspunktet her hadde jo Fredrik 9-23, så det 5 sekunder fordel Sverre. Tormod passer på 9-33-8. Og da rundt til opp 2 tiendeler til 34,3. Og 2 tiendeler foran skjema til 14-06 nå. Og nå skal det være 7 runder igjen for Sverre når den passerer. 9-50,2. Da hadde Fredrik 9-56, så det snart 6 sekunder I mellom dem. Kommer Tormod opp til ny passering, 10.08.5, 34.6, og da var passeringen 5 tiendeler bak skjema til 14.06. Og vi har Sverre til passering, 10.22.5, og ligger da nesten 7 sekunder foran Fredrik. Runda var nå 32.3. Passering av Tormod Bjørnetun Haugen, 10.43.5, og da måtte den opp I 35 blank. Taper til skjema nå, halvannen sekund bak 14.06. Da har Sverre 5 runder igjen, han passerte på 10.54.7, og hadde en runde på 32.2. Kommer Tormod, 11-18-4, gikk under 35-1 med 34-8, men ligger 2,4 folk bak skjema. Så Sverre passerte igjen, 11-27-1, 32-3 rundetid. Han nærmer seg raskt skjema til 13-35. Mot 11.53.1, 34.7 rundetid, ligger da 3,1 bak skjema til 14.06. Her passerte Sverre på 11.59.6, 32.5 I rundetid, og har nå 3 runder igjen. Tormod 12.27,4, 34.3 rundetid, 3,4 bak skjema. 12.32.7 på Sverre, 33 blank I rundetid, og han ligger 2,7 bak et skjema til 13.35. Posering for Sverre, 13.06.3, da ligger en bak skjema fremdeles I 13.35, nesten 3 sekunder. Tormod ligger an til å gå opp rundt 14.10 da. Tormod passer det siste gang nå på 13.36.3, 34.3 er rundtiden. Og da har vi Sverre I mål på nest beste tid så langt, 13.40.87. Da ble det 14.10.47 da på Tormod Bjørnetun Haugen.
Og uavsett da, så troner Fredrik van der Holst øverst på lista på 10 000 meter foran Sverre Lunde Pedersen og Thomas Henrik Søfteland på bronseplass. Og da er vi jo ferdig med alle løp, og når 10 000 meter løpet er kommet til hektene, så må medaljører og premieberettigede melde seg ved premiestasjon. Vi har jo et foreløpig eller uoffisiell liste for 10 000 meter med Fredrik van der Holst, Sverre Lunde Pedersen og Thomas Henrik Søfteland som de tre første. Så skal vi etter hvert oppgi hvor mange som skal premie, for det blir litt beregning nå, i og med at mange stod på listen ved start, men flere har toppet seg. Da tar vi og summerer opp litt grann. Da er det i dette mesterskapet da, det er mine uoffisielle oppdelinger da, men dem er vel ikke så helt gærne. Jeg har satt av 9 mesterskapsrekorder. Morav 8 ble stående, det var en mesterskapsrekord som har slått flere ganger. Det er satt 27 nye personlige rekorder, og det er satt 111 nye sesongbeste noteringer.
sier at vi marsjerer inn først 500 meter kvinner, så 5000 meter kvinner, så 1000 meter menn, 9000 meter, eller har du noen andre rekkefølge? Men da blir rekkefølgen slik at vi kjører 15 meter kvinner, 1000 meter menn, så blir det 5000 kvinner og 10000 meter menn, og så kjører vi kongepokal til bunns.
sitte opp og rette på trappa. Ja. For seiersrunden i 500 meter kvinner. Medaljene overrekkes av overdommer for kvinner, Rune Holvik. Blomster overrekkes av leder av Hamar idrettslags skøytegruppe, Bjørn Terje Andersen. På vegne av mesterskapets overdommer har jeg æren av utropet fra Asker skøyteklubb, Ida Njåtun, som norsk mester 2014 på 1500 meter hurtigløp for kvinner. Nummer 2 og sølvmedaljevinner fra aktiv skøyteklubb, Mari Hemmer. Nummer 3 og bronsemedaljevinner fra Hol idrettslag, Hege Bøkko. Og tidene, Ida 2.00.64, Mari 2.02.54 og Hege 2.03.18. Nummer 4 fra Bergen skøyteklubb, Camilla Hallås Farestveit, 2.05.43. Nummer 5 fra Sandefjord skøyteklubb, Sofie Caroline Haugen, 2.06.30. Og nummer 6 fra Eidsvoll Turnforening, Anne Gullbrandsen, 2.08.64. Da har vi avspilling av nasjonalsangen.
Da gjøres det klart for premieutdeling, medaljeutdeling for 1000 meter menn. Her er det overdommer Jens Bassåsen som står for medaljeutdelingen, og blomstene utdeles igjen av leder av Hamar Isaks skøytegruppe, Bjørn Terje Andersen. På vegne av mesterskapets overdommer har jeg æren av å utrope fra Hol idrettslag Håvard Bukko som norsk mester 2014 på 1000 meter hurtigløp for menn. Nummer 2 og sølvmedaljevinner fra Hol idrettslag også, Kristoffer Fagerli Rukke. Nummer 3 fra Fana idrettslag, Sverre Lunde Pedersen. Og han får da selvfølgelig bronsemedalje. Tidene. Håvard 1.10.51, Kristoffer 1.10.62 og Sverre 1.11.23. Nummer 4 fra Hercules skøyteklubb, Espen Tveit. Nummer 5 fra Eidsvoll turnforening, Espen Årnes Vammen. Nummer 6 fra Hamar idrettslag, Even Johansen. Nummer 7 fra Aktiv skøyteklubb, Johan Jørgen Seves. Og nummer 8 også fra Aktiv skøyteklubb, Kjetil Stiansen.
premieutdeling 5000 meter kvinner. Medaljen overrekkes av overdommer Rune Ulvik og blomstene av leder av Hamar Jensak skøytegruppe Bjørn Terje Andersen. På vegne av mesterskapets overdommer har jeg æren av å utrope fra aktiv skøyteklubb Mari Hemmer som norsk mester 2014 på 5000 meter I hurtigløp for kvinner. Nummer 2 og sølvmedaljevinner fra Fana idrettslag, Frida van Megen. Nummer 3 og bronsemedaljevinner fra Sandefjord skøyteklubb, Sofie Caroline Haugen. Vi har også tidene. Der fikk Mari 7.24.79, Frida 7.36.49, Sofie Caroline 7.53.43. På fjerdeplass kom da Inga Anne Vassåsen fra Stange Sportsklubb. Da avspilles nasjonalsangen. Premieutdeling 10.000 meter menn. Medaljen overrekkes av overdommer Jens Vassåsen, og blomstene overrekkes av leder av Hamar Jensaks skøytegruppe Bjørn Terje Andersen. På vegne av mesterskapets overdommer har jeg æren av å utrope fra Tønsberg turnforening Fredrik van der Horst som norsk mester 2014 på 10.000 meter I hurtigløp for menn.
nummer 2 og sølvmedaljevinner fra Fana idrettslag, Sverre Lunde Pedersen. Nummer 3 og bronsemedaljevinner fra Arendal skøyteklubb, Thomas Henrik Søfteland. Og tidene Fredrik 13.38,85, Sverre fikk 13.40,87 og Thomas 13.42,22. Nummer 4, Tormod Bjørnetun Haugen fra Sandefjord skøyteklubb. Da avspilles nasjonalsangen.